Norwegian Travel de drev sin egen logistikkoperasjon før, og så at det krevde veldig mye ressurser. De ønsket en enklere logistikk. Tide Buss og Norwegian Travel er en svært god match. Vi har grønne busser, og de har grønne destinasjoner. Norwegian Travel er jo en stor aktør innenfor reiseliv, og det er jo samme tid her oppe i nord, blant annet, som vi har et veldig godt samarbeid med. Altså, vi hadde en lang prosess fra vi skulle gå fra der vi hadde våre egne busser til en trailerpartsleverandør. Og da hadde vi en kartlegging av alle aktørene i Tromsø, og da falt vi inn ned på Tide hadde den summa som var den beste pakken for oss, både i forhold til kapasitet, tilgjengelighet og på en måte infrastruktur i forhold til booking og flådestyring. Vi har vel om lag 2500-3000 bussavganger i løpet av vintersesong, sånn at vi er avhengig av å ha full kontroll fra A til Å, både på kontaktinformasjon til sjåfør, hvor er bussen, kapasitet på bussen, alternativ og så videre. Kunden vet for eksempel da nøyaktig hvor bussen er henne i ruta, så den kan eventuelt informere kunden. Nå er bussen for eksempel 25 minutter unna her, så alt blir så mye enklere i hvert fall. Det vi ser kundene forvente er jo først at bussen kommer når den skal, og når den går når den skal, og at den blir møtt på en måte med et smil og et positivt inntrykk av både hvordan bussen ser ut og hva bussjåføren sier, og på en måte hele riggen rundt det. Og det ser vi en betydelig forbedring fra i forhold til tidligere, så det er jo kjempepositivt for oss. Vi benytter toppmoderne busser med høy komfort til kundene våre, med en sjåfør som sørger for at kundereisen går så smooth som mulig. I tillegg har vi hele elektriske busser, og dermed et bærekraftig nullutslippstilbud til kundene som ønsker det. Tromsø er by far den mest kompliserte operasjonen vi har, simpelthen fordi at mer eller mindre alt du skal gjøre i Tromsø, med unntak av Kvalsafari, som på en måte starter fra sentrum, involverer en buss. Så er på en måte bussen navet. Det er på en måte blodåren i hele operasjonen vår. Vi tror jo, basert på tal og hva på en måte markedet sier oss, at det kommer til å være fremdeles en betydelig vekst i Nord-Norge. Vi ser nok at Tromsø etter hvert vokser ganske kraftig, med litt sånn voksesmerte, men der tror vi skal ta igjen med å øke kvaliteten på det vi leverer, og en bedre logistikk hvor tid er en viktig del av dette. Vi kjører med hele elektriske busser. Vi er bærekraftige, og de kan stole på oss. Vi er der når kunden trenger oss. For oss i Tide Buss er det veldig viktig å gi gode reiseopplevelser fra start til slutt.